Regjeringen sa de hadde kommet frem til nye satser for barnebriller sammen med bransjen. De har ikke snakket med oss, svarer bransjeforening. Hvordan fant regjeringen ut hvor mye barnebriller skal koste? God morgen, dette er Politisk kvarter. Regjeringen sitt kutt i støtta til barnebriller har skapt debatt, både internt i regjeringen og i offentligheten. Frem til nå har barn med synshemminger fått alle utgifter til brilleglas dekka og innfatning opp til 475 kroner dekka av staten. Men i budsjettet for neste år vil regjeringen innføre et tak. 1200 kroner for vanlige briller og 2400 kroner for ekstra tilpassa briller. Så har spørsmålet kommet, hvordan har regjeringen, kan regjeringen hevde at barn får gode briller med disse satsene? I NRK Debatts sending på torsdag forrige uke sa arbeids- og sosialminister Anniken Hauglie dette. Altså, vi har gjort noen beregninger da, ikke sant? I kontakt med bransjen, som viser at med de satsene vi har satt, det er ikke noe som vi har funnet på politisk, det er jo gjort på bakgrunn av dialog med bransjen, så mener man at man kan få, at alle barna kan få dekket nøkterne briller, og det er det staten skal kanskje bidra med, dekke nøkterne briller til de som trenger det. Da vi gjennomgikk dette, så var det dialog med optikerne og med de store leverandørene. Generalsekretær i Norges Optikerforbund, Hans Torvald Haugå, vi hørte Hauglie her si at hun har vært i kontakt med bransjen og optikerne. Hva kjennskap har du til denne kontakten? Hun sier jo kontakt og dialog, og vi mener jo at det har i hvert fall ikke vært en dialog. Det vi vet, eller det vi visste fram til nå i går, var at vi har vært ute og spurt alle kjedene om de har vært i dialog med departementet eller NAV, og de har sagt nei til det. Men så har det jo kommet frem da at det har vært en form for kontakt. De har bedt om generelle prislister fra kjeden og fått det fra tre kjeder. Så det jeg kaller en dialog, synes jeg kanskje er å dra det langt. Generelle prislister egner seg kanskje heller ikke til å regne ut priser på briller til barn som har spesielle behov. Vi får høre med Anniken Hauglie, arbeids- og sosialminister fra Høyre. Vi hørte altså det sier innslaget her, at satsene som det er sett, det er gjort på bakgrunn av dialog med bransjen. Hvem med bransjen er det det har hatt dialog med? Ja, la meg bare først presisere, det som er bakgrunnen for hele saken, er at NAV gjorde en gjennomgang av ordningen og så at det var store prisforskjeller, at det var gitt støtte til uforholdsmessig dyre briller, og at det var uklarheter, kanskje rundt praksis også. Så er spørsmålet, hvordan er det sett satsen, ja, som den nye satsen som det har kommet med? Det er jo dialogen som er mye av kjernen her. Og på den bakgrunnen så inviterte jo NAV bransjen til et møte og snakket om, ikke bare om prisene, men om praksis, om regelverk, om skjemaen og så videre. Dette har vi sett referater på også. Flere av oss har nå fått gleden av å lese både møteinventasjon og referater og korrespondanse mellom NAV og ulike aktører i bransjen. NAV ba om å få prisene fra Optikerforbundet, men det kunne ikke Optikerforbundet gi, eller til ulike årsaker, både fordi man ikke hadde prisene, og fordi man vel ikke hadde lov til å gi det ut på grunn av hva loven sier om prissamarbeid. Og da tok NAV kontakt med de fire store kjedene. Tre av de ga ut sine prislister. Den ene gjorde ikke, fordi etter hva jeg forstod, så kan man sette individuelt fastsatte priser. På den bakgrunnen så jo NAV på prisspennet, altså hva er det en brille koster? Det er jo ikke noe eksakt svar nødvendigvis på det. Det var et ganske stort prisspenn, både innad i den enkelte butikk, men også mellom kjedene. Og hver av oss som kjøper briller vet jo at man kan jo kjøpe ulike typer kvalitet, eller betale ulikt for den samme brillen egentlig, altså avhengig av kvaliteten på brillen. Og da gjorde NAV en beregning på hva er en cirka-pris når du ser på det prisspennet som er. Og okay, det vi ser når du ser på prisspennet er at du får en god brille til de satsene som er gitt. Ja, sant. Og hvem er det som har kommet frem til at du får en god brille til de satsene som er gitt? Altså, det er NAV som er det NAV, ja, eller er det bransjen, eller er det et samarbeid? Det er jo NAV som har innhentet priser fra bransjen, og da har man ikke sett på
kampanjeprisene. Da har vi også skjønt at de som mottar støtte fra NAV tydeligvis heller ikke kan få en gratis eller ikke få en billig kampanjebrille. Men det er på bakgrunn av de prisene som er innhentet, og så er det laget noen anslag på det. Men det ja, ok. Så, men du, når du sier at det har gjort utrekninger i lag med bransjen, dette er ikke noe de har funnet på politisk, hørte vi det sier her. Ja, men, så er det NAV som har satt disse satsene på bakgrunn av prislister? Dialogen med NAV, dialogen mellom NAV og bransjen har ikke handlet bare om, og først og fremst om prisene. Det har handlet om veldig mye om regelverk også. Og da, men nå snakker man om priserne. Jo, men, dialogen som vi snakker om, Dialogen handler ikke om priserne. Dialogen som vi viser til handler om hvordan denne ordningen har fungert, praksis, regelverk, og retningslinjer for den. Der har det vært, har det vært møter. Så når det gjelder priserne, er det NAV og altså politikerne som har kommet frem til deg? Ja, du kan si... Ingen i bransjen har godkjent disse priserne. Nei, men at en bransje... Eller våre med på utrekningen. Nei, men at en bransje... Jeg skjønner veldig godt at en bransje ønsker at ikke det skal være tak på en vare. Det har ikke jeg noe problem med å forstå. Men det betyr jo ikke at bransjen skal bestemme hva kostnaden skal være. Folketrygden skal dekke en rimelig brille. Bransjen har oppgitt hva brillene koster. Og jeg må jo nesten... Når bransjen sender prisen, så må jeg nesten tro på at det er det kostnaden også er av det de selger ut. Men når du sier at det har gjort utrekninger i lag med bransjen, har det gjort det? Nei, utregningen er gjort på bakgrunn av prisinformasjonen som er hentet inn, og så har det vært en dialog med bransjen om flere forhold. Og vi sier okay, også, men du, ok, jeg skjønner at det har vært en dialog med bransjen om andre forhold, mye. Men nå snakker jeg om pris. Jo, men når jeg... For det er satsene vi er interessert i her. Og da lurer jeg på om det er noen i bransjen som har vært med på, eller er enig i den utrekningen det har kommet med. Nei, bransjen har ikke vært med på utregninger, men bransjen har vært med på å gi ut prisene, og så har man laget anslag på bakgrunn av det prisintervallet som har vært. Men det har vært en kommunikasjon, dialog med bransjen om veldig mange andre forhold også. Og når jeg snakker om dialog med pris, bransjen, forstår. Så snakker jeg om det, okay. Og det som det handler om er nemlig ordningen som sådan. Kan en få gode barnebriller til de satsene som regjeringen har sett? Ja, noen barn kan det. Men så er det sånn at det er en ordning som skal dekke veldig mange forskjellige typer barn med forskjellige typer synsproblemer, og noen barn vil komme svært uheldig ut. Og da sier jeg svært uheldig. Får en et godt bilde når da NAV har sett på prislistene og reknet ut hva disse brillene skal koste? Får de et godt bilde av det, hva det faktisk koster da? Altså, de har jo bedt om på en måte, den kommersielle siden til optikkerbransjen, ikke sant? Det optikkerbransjen bruker for å vise seg fram på en god måte. Det er de standardprisene som ligger i bransjen de har bedt om, og det har de fått. Men det er jo ikke de prisene som normalt sett blir brukt når du skal lage en avansert barnebrille til et barn med enten veldig høye brillestyrker, sterke prismestyrker eller mye skjev hornhinne. Alle skjønner jo det. Og det er disse barna som faller inn under ordningen. Alle skjønner at det er ikke de priserne du skal bruke, sier Optikerforeningen her, eller? Ja, nå kan du tyde på at det er også flere som har fått støtte som kanskje egentlig ikke er falt inn under, så det har vært ulik praksis også med hvem som har fått støtte, og også omfanget av det. Men det som vi har også vært veldig tydelige på, det er at det aller fleste barna kan få en nøktern brille for den prisen, men så har vi også sagt at vi ønsker å se om det er behov for noen unntak for for særlige tilfeller for å sikre dem. Men det er også viktig å huske på at vi har to ordninger. Ok, det er unntak, men han sier her at det kan ikke bruke den prislista på den måten det er gjort. Nei, altså dette må nesten NAV og bransjen diskutere i så fall, men det er veldig rart, synes jeg, hvis det er sånn at NAV, som er den etaten som tar imot søknadene, som kontrollerer regelverk og fører tilsyn med det, og passer på at det skal bli varetatt på god måte, at man skal få feil priser fra bransjen når man har bedt om å få en prisoversikt på ulike type kategorier. Det er ingen som heter at priserne er feil, det er bare måten faktisk rekter ut hva brillene faktisk koster. Men likevel så er jo den satsen vi har satt oss på, ligger jo også høyere enn snittprisen på det. Hvis det er et veldig stort spenn, veldig mange av barna trenger i utgangspunktet en ganske ordinær brille. Vi snakker om å dekke briller til behandlingsformål for skjeling. Det er det denne støtten går til. Det går ikke til alt mulig annet. Det er en annen ordning for som vi ikke gjør noe med. Jeg har et spørsmål. Er hensikten din bare å bli kvitt de unødvendige utgiftene som de har sett? Eller er også litt av hensikten at folk skal betale mer selv for dette her?
Nei, det som vi har vært opptatt av, det er at ordningen skal brukes sånn som den er ment, og som Stortinget også har forutsatt at den skal gjøre. NAV så jo da de hadde en gjennomgang at det var en uforholdsmessig stor prisvekst eller kostnadsøkning på ordningen, og i det referatet som du har fått oversendt, og som også Optikerforbundet har fått oversendt, så er det enighet mellom de som var til stede på møtet, at det er store uklarheter i regelverket, i skjemaer og annet. Kan du svare på spørsmålet mitt? Jo, men det er dette som er svaret på spørsmålet. Spørsmålet mitt, hva er hensikten din å bli kvitt av unødvendige utgiftene, eller ønsker de også at folk skal betale en større egenandel? Dette er jo barn som har rett til å få dekket briller til behandlingsøyemed. Så vil ikke at foreldre skal betale en større egenandel? Nei, det er vi opptatt av. Det er ikke hensikten. Det vi er opptatt av er at de barna som trenger briller til dette formålet skal få det, men det skal være en nøktern brille. Selvfølgelig, de barna som har rett til en briller til behandlingsøyemed skal jo fortsatt få det, og det vil de også få, og skal vi se om det er behov for unntaksbestemmelse for særlig tilfelle, men det vil i så fall gjennomgangen være. Så barna skal ivaretas fortsatt etter dette. Audun Lysbakken, leder i SV, hva synes du om prosessen her? Altså, dette er jo en helt utrolig ansvarsfraskrivelse. Det er regjeringen som har lagt frem dette kuttet, det er regjeringen som har argumentert for det, og det er regjeringen som står ansvarlig for det, og dette har blitt en veldig pinlig sak for regjeringen. Først så sa de at her legger vi frem satser som skal dekke briller for de barna som trenger det, så viser det seg at det er helt feil. Mange familier vil få kjempestore utgifter. Så sa statsministeren at dette skal gjøre noe med det problemet at noen fikk alt for dyre innfatninger på statens regning, men det er et tak på innfatninger som er lavt, så det var helt feil. Og så sa Anniken Hauglie da, som hørte sted i debatt med meg forrige uke, at her hadde bransjen med medvirket. Og så viser det seg at det også er helt feil. Så nå er det også på tide at regjeringen innser at de her i sin jakt etter enda et usosialt kutt har gjennomført noe som de åpenbart ikke har skjønt konsekvensen av, og som nå går ut over familier, særlig familier selvfølgelig med dårlig råd, men også vil bety en stor utgift for andre. Det var ikke hensikten, sier jo Hauglie. Ja, men det er jo resultatet. 122 millioner kroner skal hun spare på dette. Hvis det blir resultatet at det faktisk går ut over barnefamilier, vil du da gjøre endringer? Egenandelen blir større? Ja, men nå skal vi gå gjennom regelverket, som vi sier i budsjettet også, og vi skal se på både retningslinjene, og vi skal se på praksis. Jeg tror vi alle bør være opptatt av at loven følges. Hvis man er opptatt av at loven skal endres, så bør man foreslå det. Vi er opptatt av at vi skal sikre familiene en god brille til en rimelig pris, som Folketrygden også sier. Det er åpenbart at det er et stort prisspenn her. Jeg sier ikke at 1200 og 2004 er en fasit, men det er jo et anslag på et snittpris. Det er et veldig store prisforskjeller og stort prisspenn. Jeg skjønner at en bransje på, ikke ønsker annen, å ha tak på om, en men, ordning. Ja, da går jeg videre til Haugo og lurer på en ting. For det har skrivet en artikkel på nettsidene til Norges Optikerforbund. Den handler om den manglende kontakten med departementet om denne saken. Og det at Hauglie sa at hun var i dialog med bransjen, som det hevda ikke stemmer. Det ble bedt om å fjerne denne artikkelen. Hva skjedde? Jeg vil bare kommentere en ting først når det gjelder det her med dialog med bransjen og de møtene som har vært. Vi startet jo faktisk jobben med å lage et godt og nytt regelverk, men NAV stoppet jo den prosessen. Og de ønsker nå å starte igjen da. Så bare for å ha sagt det. Jo, vi hadde en nyhet på nettsida vår, og vi endret den på fredag etter å ha blitt kontaktet av NAV, som ønsket at vi egentlig skulle fjerne nyheten, men vi valgte å endre nyheten. Hvorfor ville de skulle fjerne denne saken fra nettsiden? Nei, de mente at det sto ting der som var feil, for vi skrev at bransjen hadde ikke noe kjennskap til den kontakten som de påstod hadde vært der. Vi har jo bedt om å få det dokumentert, og har jo ikke fått det, og derfor skrev vi det. Vi visste ikke noe om kontakt, og så nå kommer det fram informasjon om kontakt. De burde kommet med det mye før. Hauglie, er det akseptabelt at et direktorat du har ansvaret for ber en organisasjon om å fjerne artikler på sine nettsider? Jeg har ikke kjent til den dialogen, men jeg vil tro at man har vært opptatt av at det skal være riktig. Og vi har kunnskap. Men det var et av de referatene som jeg sitter med, og var jo litt til stede også. Så. Er det greit å be om å fjerne, at et direktorat ber en organisasjon fjerne en sak? Nei, jeg vet ikke hvilken kommunikasjon som har vært mellom direktoratet og Optikerforbundet, men vi sitter jo her alle sammen med dokumentasjon på at det har vært
vært en dialog om regelverk og praksis. Ok, Hauglie, du vil ikke svare på om det er greit eller ikke. Audun Lysbakken, hva synes du? Selvfølgelig er ikke det greit. Altså, NAV skal jo ikke opptre som informasjonskontor for regjeringen og prøve å bli kvitt saker som er ubehagelige for regjeringen. Det gjør du ikke heller, kjære deg. Nei, men du vil jo ikke svare på hva du mente om det. Det synes jeg er litt oppsiktsvekkende. Selvfølgelig skal ikke NAV be Optikerforbundet eller noen annen organisasjon om å ta ned nyhetssaker på sine nettsider, for de skriver et innlegg om hva de mener er feil. Sånn? Altså, men sånn har denne saken dessverre vært hele veien. Det kommer en ting fra regjeringen, så viser det seg at det er feil. Og det hadde selvfølgelig vært mulig å ha en dialog med bransjen om hvordan man skal sørge for at prisene holdes nede når NAV betaler. Den må jeg avbryte det, Audun Lysbakken. Og kuttet for familien. Da fikk du siste ord, Audun Lysbakken. Takk for at du var med i Politisk kvarter. Takk, Anniken Hauglie. Og takk, Hans Thorvald Haugo.